Stavanger, the most beautiful city in the world. Hør på regnets rytme når det faller ned. Regnets monotome trommeslag. Er den sangen den sang Ole Ivers for mange, mange år siden. Og den gjorde ikke dansebandet noe spesielt populært i Stavanger. For der er folk så drittlei av regnvær at de holder på å spy. Det har vært brukbart i helgen nå, men nå er det slutt. Og så se på temperaturene, hvor kaldt det er. Det var kaldt i helgen også, så det så bare ut så fint vær. Det var ikke så fint som det så ut til. Men bare det at det ikke regner er jo et stort pluss i Stavanger. Håper at det blir bedre denne uken. Ha en riktig, riktig god mandag alle sammen. Deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Og dratt til helvete. Jeg dratt til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.